Fotballsesongen 2008 var sesongen da noen favoritter måtte tåle en kjempesmell. Der flere outsidere kunne vokse med oppgaven. Men det endte i tårer på Hamar. Dette er utrolig bittert å stå her og rykke ned en gang til. Dette var også sesongen som ble fulgt på tett hold av mange, og enda tettere av enkelte. Og selv om noen budskap var tydeligere enn andre, og atter andre nok kunne feiltolkes, var enkelte vekkere ikke til å ta feil av. En fotball veier et sted mellom 410 og 450 gram. Vi er så nær en halvkilo at vi kan tenke oss en smørpakke i huet fra 11 meter. Fotballsesongen 2008 var de store klemmenes sesong, selv om noen klarte seg fint uten, mens andre forsynte seg med mer enn som så. Og se ikke bort fra at dette var sesongen da noen kan ha sett lyset og trodde at det var vår Herre som vandret omkring på Briskeby. Andre at det var kjærlighetsguden Amor som slo seg løs i Ålesund. Mens atter andre skal ha bøyet seg for tannfeen på Åråsen. Fotballsesongen 2008 har nok for enkelte vært en rufsete opplevelse. Med mange, lange og tøffe tak. Med noen sure miner. Men de færreste har heldigvis hatt liten grunn til å være bitter. Bitter er jævla forbanna. Og selv om det kan tenkes at selveste Bill Clinton hadde koset seg da Stabæk tok seriegull og Veigar kysset Madderud farvel. Og selv om alle elsker Alansinho og fleksebildene av Daniel Nannskog, pekes fotballsesongen 2008 først og fremst ut som sesongen da to smultringer med kaffe fremdeles sto øverst på menyen. Da motepolitiet i Ålesund enda ikke klarte å fakke den største forbryteren av dem alle. Da Kjell Jonevret fant oppskriften til umåtelig suksess. Og ikke minst sesongen da noen hadde håpet at det var en gentleman som inviterte på fotballkamp i Plankebyen.